Hvis du tar den i A da, gi meg litt sånn ompa ompa, så finner vi den. Ompa ompa? Hvor fort er den? Ja. Bakermester Harepus er en dyktig baker. I sitt kakerbakerhus baker, baker Harepus mange gode kaker. Her er kaker nok å få for en hel familie. Noen store, noen små, og noen er med sukker på, og noen med vanilje. Vanilje er veldig godt. Harepus har wienerbrød, kjeks og mazariner, sukkerbrød med sukkerstrø og hvetebrød med fuglefrø og boller med rosiner. Bakermester Harepus har så gode kaker. Gud, det har en bakemus i et kakebakerhus hos en kakebaker.